Hei, min kjære fine venn, det Trond Strøm Lie her igjen. Så flott å se at du har funnet veien hit i dag. I dag så har jeg lyst til å dele med deg en teknikk som kommer til å hjelpe deg å være mer til stede i livet ditt akkurat. Og for dere som har fulgt meg her på YouTube eller på Facebook eller hvor du ser denne filmen en stund, da vet du at for meg så det der med til stede. Dette her å være til stede i livene våre, det noe av det aller viktigste vi kan øve på for å finne mer lykke. Men så det sånn, ikke sant, at i livene våre så vi på en måte oppdratt til da, samfunnet vi lever i og miljøet vi har vokst opp i, ikke sant, til å hele tiden se for oss hvordan livene våre burde være, hvordan alt skulle vært i livet. Og det som skjer da, ikke sant, det at i stedet for å på en måte flyte med livet, i stedet for å lytte til hva som skjer rundt oss i livene våre, så blir vi i stedet levende i en fantasi. Ikke sant? Er ikke det sant? Vi ser for oss en virkelighet som ikke stemmer. Og så det når vi begynner å være forknyttet til det her fantasien vår om hvordan livene våre skulle være, så begynner vi å skape stress i livet vårt. Og det motsatte av det, ikke sant? Det motsatte av å leve i en sånn fantasi, det også være her. Og jeg liker å male et bilde for å illustrere det her, og det et bilde av en surfer som liker å vente på en bølge, ikke sant? Ute på havet. Og det sånn at når noen surfer, ikke sant, så må de ligge og vente på den perfekte bølgen. Og så ser de at en bølge begynner å bygge seg opp, ikke sant? Og så begynner de å padle og gjøre seg klare til å angripe den bølgen. Og kanskje blir den bølgen ikke noe av. Kanskje så faller de, og da prøver de på nytt. Men hemmeligheten til å finne en god bølge, ikke sant? Det vil alltid være dette her også prøve. Også være bevisst på hva som skjer, på hvordan vannet beveger seg. Og som de fleste av oss lever livene våre, så prøver vi hele tiden også å presse virkeligheten, ikke sant, til å passe inn i vår fantasi. Og hvis vi går tilbake til dette her bildet av den surferen, ikke sant, så kan vi se for oss at surferen prøver å påvirke vannet til å skape en god bølge. Og når vi tenker på den måten, ikke sant, så skjønner vi hvor nytteløst det fordi havet, fordi bølgene, det bryr seg ikke, ikke sant, om hva du måtte tenke, om hva jeg måtte mene, ikke sant, hva jeg måtte ønske meg av den perfekte bølgen. Og akkurat sånn det i livene våre, altså. Vi prøver hele tiden, ikke sant, å presse vår fantasi om hvordan ting skulle være i livene våre på verden. Og det som jeg har lyst til å snakke med deg om i dag, det også slutte å også holde den her ideen i hodet om at verden kommer til å forandre deg, seg, til din virkelighet. Og i stedet stoppe opp, og så begynne å lytte, og begynne å spørre deg selv, hva det egentlig som foregår i livet mitt nå? Og når du gjør dette her lille skiftet i hvordan du tenker, så vil du nesten med en gang oppleve at hjernen din og bevisstheten din og tankene dine åpner seg opp for å begynne å se mulighetene. Når du begynner å slutte å si at nå må det snart komme en bra bølge, eller slutte å prøve å presse havet, ikke sant, til å forme seg sånn som du vil, og i stedet begynner å se, begynner å spørre i stedet, når, eller hva det jeg kan gjøre akkurat nå? Så begynner vi å merke at bevisstheten vår begynner å forme seg til å skape oss en helt ny virkelighet. Og det et lite ordtak som jeg synes veldig fint, som jeg har lyst til å dele med deg nå, helt på slutten av dagens film. Og det dette her med at en påstand, den stopper hjernen vår. Hvis vi sier at ting er sånn, havet er på denne måten, havet skal oppføre seg på denne måten, livet mitt skal være på denne måten, så skrur vi av hjernen. Men så fort vi i stedet stiller et spørsmål, hva det jeg kan gjøre? Hvordan kan jeg bli mer bevisst? Hvordan kan jeg leve på en bedre måte? Så åpner vi tankene våre og sinnet vårt til verden.
Og når vi gjør det, så starter vi med en gang denne her reisen mot å finne mer ekte lykke i livene våre. Bare prøv det sammen med meg nå. Bare lukk øynene dine. Og i stedet for å komme alle disse her påstandene, ikke sant? I stedet for å prøve å forme verden og havet og lufta og alt til å passe våre ønsker, så spør vi i stedet, hva er det jeg kan gjøre i livet mitt akkurat nå for å finne mer lykke? Hva er det jeg kan gjøre akkurat i livet mitt akkurat nå for å få det bedre? For å finne mer energi? For å sette mine ambisjoner og drømmer ut i livet? Still deg det spørsmålet, og så vil jeg at du bare puster litt og reflekterer over den tanken. Over tankene som kommer til deg når du sier disse ordene. Er ikke dette her deilig? Er ikke dette her en skikkelig øyeåpner? Og jeg håper at du synes denne filmen var fin. Og hvis du gjorde det, så håper jeg at du klikke på liker under, for da hjelper du meg sånn at enda flere får se disse filmene. Og så håper jeg at du vil legge igjen en kommentar og fortelle meg hva det var som traff deg i dagens film. Hva denne her ideen gjorde med deg akkurat i dag. Under filmen så legger jeg med en link til et gratis kurs som jeg holder nå om dagen. Og hvis du klikker på den så kommer du til en side hvor du kan skrive ned posten din. Og så kommer jeg til å sende deg dette her kurset i løpet av de neste dagene. Når du har sett kurset, så vil jeg også invitere deg til å bli med på mitt kjempebra kurs, Sammenlykke, som varer hele året. Og jeg håper at du har lyst til å bli med meg og lære enda mer. Tusen takk for at du kom og så på i dag, og så håper jeg at jeg får se deg igjen om ikke så veldig lenge. Ha det bra da!